Hei, jeg heter Alfred Larsen. Som mange vet så er jeg jo født og oppvokst, eller jeg er født i Tromsø, men jeg er oppvokst her i Kautokeino. Og har bodd her mesteparten av livet. Det jeg ville fortelle om er egentlig hvordan det ble til at jeg bygde kroa en gang i tiden. Det var jo sånn at jeg var interessert i mat. Og det ble jeg jo mye gjennom mor mi, for hun var jo veldig opptatt av gamle mattradisjoner og ta vare på det gamle og bruke lokalmat, lokale råvarer. Så jeg var litt smittet der av henne, vil jeg si. Så, men jeg visste jo ikke det at det skulle bli resten av livet mitt, det her med maten. Så, men i 9. klassen så spurte de jo vi var helt uforberedt. Da spurte de om hva vi ville, hva slags videregående vi skulle satse på. Og jeg ble jo helt perpleks, for jeg hadde jo aldri tenkt på det. Vet du. Jeg tenkte jo på helt andre ting når man er 15-16 år. Så vi måtte ta en avgjørelse, fikk vi beskjed om oss, og søke oss inn på skole. Og jeg tenkte noe godt igjen av det her og fant ut at kokkskolen var det eneste jeg kunne tenke meg. Så jeg søkte meg dit og kom inn i Tromsø på kokk- og sturskolen der, og der gikk jeg da 1 år. Og så var det rett i arbeid etterpå som kokk. Du kunne jo ingenting. Du lærte jo veldig lite på kokkskolen, sånn generelt. Du lærte jo de grunnleggende greier, men du lærte hverken å jobbe eller noe annet. Så du ble kastet ut i en jobb som du ikke hadde sjans til å mestre i begynnelsen. Men du gjorde ditt beste, og etter hvert så kom det. Men det var litt skremmende. Jeg begynte på jobb på hotellet her på Gammelhotellet. Og kjøkkensjefen hadde sluttet uka før. Han som var på jobb, den eneste ansatte, han skulle ut på ferie dagen etterpå, og eltet meg igjen da alene for sommersesongen. Etter hvert så kom det jo litt flere inn, men vi var kun rett ut av kokkskolen hele gjengen, så det var mye hummer og kanari som ble servert, det kan jeg love. Men det ordnet seg etter hvert, og jeg tok jobb da i Honningsvåg, og etter hvert i Alta, og innom hotellet her flere ganger, og ned på gamle fjellstua, jeg var innom en stund, og litt rundt omkring. Så jeg tenkte jo egentlig på jeg hadde hele tiden tenkt på at det var artig å ha noe selv. Og begynte etter hvert å søke til DUF, som det heter, Distriktenes utbyggingsfond, for der kunne man få både lån og tilskudd. Og søkte jo og fikk avslag. Så tenkte jeg at jeg kanskje skal prøve å finne meg en annen jobb. Og da tok jeg og søkte på ledig førstekokkejobb i Longyearbyen, på stormessa der. Og den søkte jeg på, og jeg var intervjuet på telefon, og jeg fikk den jobben. Men så hadde jeg i mellomtiden søkt en gang til DUF. Og dagen etterpå så kom det brev fra DUF at de innvilget lån og tilskudd. Så da sto jeg der om jeg skulle ta jobben på Svalbard, eller skulle jeg ta og bygge. Så fant jeg ut at jeg kanskje tar og bygge. Og så sa fra meg jobben da der oppe, og så satte vi i gang. Men det var jo, jeg var jo bare 21 år da, og hadde jo ingen erfaring med annet enn å stå og rote på et kjøkken. Så den prosessen med hele greia der, og bygge og alt sånt, det måtte man jo lære seg etter hvert. Med søknader og det ene og det andre. Men jeg fikk god hjelp av kommunen da. Arthur Berg, han var byggekontrollør, og han hjalp meg veldig mye. Samtidig så hadde vi jo, at jeg var ung var noe en ting, men så hadde vi jo Kurt Sara, han var jo Norges yngste banksjef. Så han gikk ned til han, og fikk mye hjelp med det styret der da, av han. Så etter et års tid så åpnet vi 84. Og
da var vi liksom i gang. Men det var jo ikke gitt at det skulle bli noe suksesshistorie. Det ble det vel kanskje ikke heller, men jeg klarte å leve av det i 33 år før jeg solgte. Men også i den prosessen der med kro, altså, og det der jobben med det lokale maten og alt, så fikk jeg jo altså jeg fikk mye mer interesse for det, men også det her, og så lærte meg egentlig mer å høste i naturen, og med sopp og med bær og med fisk, og noe som egentlig har vært hovedinteressen min hele tiden, å se på hva vi kan gjøre med det her. Men i løpet av alle de her årene, så fra jeg begynte å bygge til jeg avsluttet, så har det jo skjedd veldig mye. Jeg husker jo, spesielt når vi begynte å bygge, at jeg hadde jo holdt i en hammer, men ikke så mye mer. Men jeg fikk heldigvis god hjelp av først Eilert Hansen, han hjalp meg mye der med grunnmuren, og så kom Lars Johan Vassara inn tok hele ansvaret for selve bygget. Og det ble jo ikke så stort som vi kunne ikke bygge så stort som vi håpet, for den gangen så var det en regel på 150 kvadrat du kunne bygge uten å ha tilfluktsrom. Og et tilfluktsrom er jo fryktelig dyrt å bygge, så det ble bare 150 kvadrat, mens jeg egentlig hadde tenkt meg mye mer. Så allerede etter 1 år så begynte jeg å bygge på litt, og til slutt så, når jeg regner på det, så har jeg vel hatt en 5-6 utvidelser på kroa. Fremtiden står sånn som eller ikke sånn som i dag, men da jeg solgte den, for dem som overtok, de var jo enda bygd på litt grann. Men med oppstarten, husker jeg, så jeg torde ikke å sette opp skilt på veggen først, for jeg hadde ingen ansatte, jeg var helt alene, så tenkte jeg skal prøve å se hvor det går det her. Og det gikk noe sånn passelig, men jeg måtte enda jobbe på AIA på kveldene for å få det her til å gå rundt en periode. Men så satte jeg opp skilt på veggen, og da måtte jeg med en gang ansette 2 stykker på flekken, og da rullet det bedre. Men det var jo veldig trange forhold de første, for du kan si, jeg kunne sitte på kontoret og samtidig, altså nesten da burde jeg være i kassa og kjøkkenet bare med et par skritt hit og dit. Så det ble litt kummerlig, så det var godt da vi fikk bygd ut de første gangene og fikk litt bedre plass. Etter hvert så fant jeg ut at jeg ville jo prøve med litt musikk og sånt også. Og jeg husker ikke årstallet, men jeg tror det var første bandet hadde vi vel i 91, altså faktisk en god del år etterpå. Og etter det så begynte vi å ha fast musikk da. Spesielt hver tirsdag hadde vi studentkro, og det var veldig populært. Det var jo, høyskolen hadde startet jo akkurat opp i den tiden, og de studentene som var der var jo stort sett heltidsstudenter og veldig aktivt studentmiljø. Og så brukte vi å ha i helgen også, fredag eller lørdag. Og så kom jo, jeg tror det var påsken 92, da hadde vi tatt en utbygging så vi kunne få plass til ganske mye folk. Og da booket vi fullt med band fra nesten en hel uke. Og jeg husker jo at da sto jo folk i kø, for det var jo eneste plassen da som hadde musikk. Da sto i kø nesten ned til Esso. Vi åpnet klokka 8, og da var køen allerede på plass klokka 7. Og det var smekkefullt etter et kvarter. Og det var mye show, og det var mye artig den tiden. Og jeg tror mange folk som vel, altså voksen nå, de husker tilbake på det.
Så påsken var bestandig en sånn veldig stor ting både for kroa, men også da var jo boligjavere der, og hotellet begynte mer også å ta inn musikk, så det var litt konkurranse, men det var jo nok folk i påsken, så det var jo bestandig fullt. Så det var jo veldig fint. Det. Men en ting som var litt rart der, ellers med turister og det daglige, så de første 10-15 årene, så måtte du ha en veldig god sommer og mye turister for at du skulle klare å overleve vinteren. For det var noen vintermåneder som var veldig, veldig tung, for å si det mildt. Men det der snudde etter hvert, så at det ble mer omsetning altså på vintermånedene enn sommermånedene. Men det var først da ut på 2000-tallet. Mens når muren ramlet i Berlin, når det var rundt, men i hvert fall rett etterpå så skulle jo alle de her gamle tyskerne, de skulle jo opp og se Nordkapp for de døde. Og da kom de i sånne karavaner opp, og så spiste de frokost hos oss. Det kunne være opp til 800 stykker mellom klokka 7 og klokka 12. Så da gikk det unna, og da hadde jeg på det meste faktisk 33 ansatte der. Og alle het enten noe med Anne, eller Berit, eller Risten. Så det vakreste var et totalt kaos. Så. Litt senere ut, så startet jeg jo et firma som heter Fjellprodukter. For jeg tok og omredet ned i kjelleren, sånn at jeg hadde et produksjonskjøkken her, og vi tok tok imot fisk og bær og rype og produserte og sendte videre. Så det var jo en del av det. Men når jeg tenker tilbake, så er det litt rart som da vi startet, så er det jo, jeg vet ikke hvor mange som tenker over det nå, dem som er unge. Men da jeg var ung, og jeg tror ikke mange andre, du tenker ikke på at de avgjørelsene du tar, de skal forfølge deg hele livet. Så at bare en sånn liten ting som å si fra seg en jobb og gå inn på en annen vei, det er viktige steg å ta. Så jeg tror mange i dag som tenker kanskje på med skolegang og med hva yrkesretningen skal da, at det er viktig å tenke igjennom det. I 95 så bygde jeg om i kjelleren på kroa, så bygde opp en pub der, som vi åpnet til påsken. Og den ble populær etter hvert, og vi flyttet mer og mer av musikken ned til puben, i stedet for å ha det oppe, for det var jo mye greier at for når vi hadde oppe så måtte du jo vaske og rydde og styre og ordne klart til at du skulle åpne igjen klokka 9 til kafé, så da var det lettere å ha musikken nede. Der fikk vi også kjøpte vi inn utstyr, så vi hadde komplett utstyr til å kunne ta inn band, og etter hvert så fikk vi løsning på noe som bestandig har vært et problem på serveringsstedene her i Kautokeino, og det er noe som heter joik. For det er stadig noen som når de får noen øl, eller vi behøver ikke være så mange heller, så vil de joike, og det er ikke alle som liker å høre på det der. Så blir det krangel med den som vil ha joik, og den som ikke vil ha joik, så vi fant at vi er nødt til å gjøre et eller annet. Og da tok vi og bygde en joikeboks. Og da var det veldig greit, for dem som ville joike kunne gå inn dit og joike, og dem som ikke ville høre, dem slapp å høre det. Og den ble veldig populær og ble jo ganske mye omtalt i forskjellige medier. Så det er en ting som kom røykeloven. Det ble slutt på
å ha lov til å røyke inn, og da akkurat investert 150 000, husker jeg, i et nytt ventilasjonsanlegg som skulle være godkjent for røyking. Så da var vi nødt til å bygge røykebua oppe. Men etter at røykeloven kom, så ramlet jo omsetningen litt rundt på alle utestedene. Men det var noe sånn som det gikk, og sånn som det var den gangen. Nå er det jo ingen som reagerer på at du ikke er lov til å røyke inne noen plasser. Da var det jo mye rop og skrik. Men det var jo mye enklere å gå av jobb da, for hvis det var lov å røyke inne, så måtte man jo kle av seg på trappa hjemme, og så gå i dusjen før man fikk legge seg. Sånn sett var jo det veldig fint. Vi hadde jo også veldig mye band, både veldig kjente band og ukjente band, og vi hadde på det meste 66 musikkarrangementer i løpet av et år. Og da snakket jeg med andre som drev rundt omkring i fylket, i Alta, Hammerfest spesielt, hvor jeg kjente mye folk. Og de var så kry bort i Hammerfest, for de hadde hatt noen og 30 arrangement i byen det samme året. Så vi lå litt foran der i det. Etter hvert egentlig helt fra begynnelsen, så serverte vi på Maras nesten vi serverte kun bare pizza der. Og var den jeg vet ikke, jeg mener at vi var den første plassen som hadde pizza i bygda, hvor du kunne gå og kjøpe det. Og da hadde vi vår egen pizza, hvor du kunne krysse av hva du ville ha på, og det var veldig populært, og vi leverte budet ut, og folk kom dit og spiste. Mens oppe på kroa så var det jo veldig mye husmannskost, som vi ville kalle det, og samisk mat. Det var det liksom vi ville profilere oss på. Men vi ble etter hvert nødt til å ta inn pommes frites og hamburger. Og det synes jeg ikke var så artig. For da ble du litt mer gatekjøkken. Men folk ville ha det og krevde det. Så ja. De første årene så var det jo, vi hadde mye reiseselskaper som kom til lunsj, og da hadde vi en spesialitet der, og det var varmbrøkt sik, som vi serverte med rødbetsalat. Den var veldig populær, og det var også, vi fisket siken selv, og røkte den selv, og grillet den i ovnen også ut. Så det var en ting som gikk mye. Sammen med noe som vi kalte for reinstiklet, som også var en storselger, som kanskje noen husker. Og så hvitløksbiffen. Den var en stor ting. Jeg tror det er vanlig norsk og samisk mat som vi solgte mest av. En annen ting der er at ofte det kommer barnefamilier og sånt, som jeg hørte da, og det hører man enda i dag når man er ute og spiser på kaféer. Det er jo at de voksne kommer, og så bestiller de noe til seg selv. Ofte var det finnbiff og kanskje kjøttkake, og så sier de bare, så tar vi hamburger til ungene. Så sier de, men kan ikke ungene få ordentlig mat? De får jo halve porsjoner også. Nei, ungene skal ha hamburger, og det har gått igjen. Så det ender jo opp med at ungene spiser nå bare hamburgere til slutt. Og det ser du jo rundt på de menyene du finner rundt på kaféene. Det er hamburger, og så er det pizza. Det er stort sett ikke annet. Du finner ikke en eneste plass nesten i dag hvor du får kjøpt kjøttkake og fårikål, og da er det bare med spesielle anledninger. Så mye av denne matkulturen vi har hatt i Norge, den er på vei ut og i ferd med å bli borte.